Hallo André, hallo. Oh, jeg satt på opptak. Ja, vi er visst i gang. Da får vi bare sette i gang da. Ja, god morgen. Da er det IFRS som står på programmet i dag, liksom det siste. Og så håper jeg at på slutten av dagen så rekker vi også litt råd og vink til eksamen. Men aller først tenkte jeg bare skulle si litt om det arket dere akkurat har fått utdelt. Det er en liten forbedring av løsningsforslaget 2014 våren, oppgave 5, helt siste spørsmål, F, knyttet til dette med konsern, som vi ikke ble helt ferdig med på siste gang. Ja, knyttet til konsern og sånne elimineringer. Jeg tror jeg laget et relativt oversiktlig materiale. Det som dere får der, det er noe lagt tilbake i den senterforledningen, så dere trenger ikke ta ut på nytt igjen. Men det her er jo i Excel, de er lagt ut sånn som vises her, i helt bakerst i løsningsforlaget, så jeg trenger ikke ta ut noe nytt, men da, og dem som vil ta ut nytt av dem som er på skjermen, eller følger med der, dem får da kan gå inn i fronter og gjøre det, men da trenger de kun den siste siden, altså. Ja. Men, for jeg tror det er en greie måte å illustrere dette her på. Altså, sant, det var snakk om, jeg skal ikke bruke mange minutter på det, men det var snakk om at mor hadde kjøpt varer for 2000, og i løpet av året solgte han videre for 3000 til datter. Her er hun. Og så hadde da kun halvparten blitt solgt ut av konsernet. Kun halvparten var blitt solgt ut av konsernet. Det var opprinnelig, det var egentlig bokstav D da, eller bokstav E blir det, bokstaven foran. Og da var spørsmålet hvilke elimineringer du skulle gjøre da. Og da var det også snakk om, eller i selve konsolideringen, da var det også snakk om skatt. Og sant, det som da skjer, det er jo at vi vet at konsernet har hatt netto en gevinst på 500. Altså varer, halvparten, varer som er solgt, kjøpt for 1000, er solgt for 1500. Vi vet at konsernet skal i løpet av det året der ha en gevinst på 500. Problemet er jo at mor har registrert følgende. Nemlig en salgsinntekt på 3000 og en varekjøp eller varekostnad på 2000. Datterselskapet har registrert et salg. Nå forutsetter jeg, bare for å se bort fra det da, i og med at det ikke står noe om det oppgave her, så forutsetter jeg bare at datter selger uten gevinst ut. Så datter selger videre ut for samme beløp, til å ha sagt det her en plass. Står oppi her. Forutsetter vi at det selger ut av konsernet til anskaffelseskost, det vil si utenfor tjeneste, så får vi det følgende. Ok. Så de har da bare registrert salg på 1500, og varekost på 1500, og null er gevinst. Men poenget er jo at vi skal komme fra at det er registrert en gevinst på 1000, som er feil sett fra konsernsynspunkt, så skal vi egentlig få en gevinst kun på 500. Og da er det jo bare to enkle transaksjoner som egentlig finner sted. To enkle transaksjoner. Det er for det første at vi må bare ta bort internsalget her. Det bles jo opp på en måte konsernregnskapet. Dette salget her internt mellom selskapene. Og det vi gjør da, i det ene, det er å på en måte tilbakeføre intern omsetning. TBF står for tilbakeføring. Her er det liksom markert på posteringene som gjøres. TBF, det er tilbakeføring av intern omsetning. De 3000 eller 3 millioner der, reduserer salget i der, salget i mor, og redusere varekjøp i datter med 3000. Og så har vi et problem sånn, som dere kjenner til, det er jo at det varelagret, halvparten som nå ligger igjen, det er registrert med en 1500 i regnskapet til datter, men det vet vi at egentlig for konsernet kun har en anskaffelseskost på 1500. Altså den varen her, som ble, den halvparten her da, som ble solgt, kjøpt for 1000, solgt hit for 1500, den ligger jo fortsatt i konsernet, hvilket innebærer at det som er ført som lagerverdi i datter er feilaktig. For konsernet så er jo lagerverdien 1000. Det må vi derfor nedskrive, og derfor må vi gjøre en postering til. Nemlig at vi skriver ned varekostnaden med 500, og reduserer varelagret med 500. Eller øke varekostnaden selvsagt, for varelagret går ned. Vi øker varekostnaden med 500. Vi reduserer varelagerverdien med 500. Og det er de to posteringene som gjøres egentlig. Pluss at vi da også, for å være komplett, lager en ny fordeling av skatt og resultat. For dette resultateffekten er 500, og så må vi fordele det på skatt og til andel kapital.
på den måten der. Egentlig, dette har vi gjort mange ganger før, sant? Men nå, av og til lurer jeg på hvorfor jeg ikke gjort dette før, for det var innmari greit å gjøre det på en sånn måte som det her. Så år etterpå, så vet vi at den 500-gevinsten som vi nå har holdt tilbake, sant? Den kan vi nå frigjøre. For det jeg tenker meg her, det at de 500 her, de blir jo nå solgt ut av konsernet, og derfor kjører de ut her da. For at dette var jo egentlig noe som skjedde i fjor, men nå løser vi opp den tilbakeholdelsen. Sant? For nå er jo forutsett at de siste 1500 også er solgt ut av konsernet. Det vil si at i regnskapet til det her, så står det jo en gevinst på null, at den er solgt for 1500 og kjøpt for 1500, en gevinst på null. Korrekt for konsernet, det er at de varene her opprinnelig var kjøpt for 1000 av konsernet, solgt for 1500, altså gir en gevinst på 1500. Sant? Og det må vi korrigere for. Og det gjør vi her. Inntektsføring av gevinst tilbakeholdt i fjor, det er jo at vi reduserer varekostnaden med kredit 500, men legg da merke til når vi korrigerer for noe som var bokført i selskapsregnskapet i fjor, dette har jeg sagt mange ganger, men når vi gjør det, så er motposten annen egenkapital. Når vi på en måte løser opp den gevinsten som var holdt tilbake året før, og som var bokført i regnskapet til selskapet i året før, så fører vi den direkte mot annen egenkapital. Ellers så gjør vi de samme korreksjonene som i året før, nemlig redusere internomsetningen med 4000. Og så må vi også, det som var tilfellet her var jo faktisk at det var et varekjøp på 1400 var det vel, solgt til 4000, en innmari bra fortjeneste, sant? Kjempefortjeneste. Men problemet her er at det var bare 20% av varene som var solgt ut. Og da, det vil si at del varelagret, 80% av det varelagret som er kjøpt, det er overvurdert. Det varelagret er bokført til 3200, de 80% i regnskapet til det her. Mens for konsernet så var jo kosten bare 1120. Det gjør at vi må nedskrive her med 2080. På samme måte som vi gjorde i fjor. Vi holder tilbake den der, inntil den blir solgt neste år. Og da gjør vi samme operasjon, øker varekostene her med 2020, reduserer varelagret, slik at det går fra å være 3200 til 1120, som er det korrekte for konsern, se på konsernnivå. Ja. Ja, altså det, her blir det stor korreksjon, for det er jo bare 20% at det varelagret her som blir solgt videre. Resten ligger som sagt i 8%, ligger fortsatt i selskapet. Her var det ikke snakk om skatt, skulle se bort fra skatt, så da har jeg ikke tatt med det. Men dere ser at akkurat samme som skjer, tilbakeføring av intern omsetning, nedskriving av varelagret til en korrekt verdi for konsernet. Og her nå kommer da i tillegg det at du må hensyn ta den gevinsten som holdt tilbake i fjor. Den kan du nå løse opp, men legg da merke til at motposten er annen enn kapital. Ja, vi har jo gjort mye av det her før, men nå tror jeg det var en litt bedre illustrasjon på det. Ok? Da er temaet nå en stund fremover. Jeg tror vi også i dag kjører uten mye oppgaver i midtime, men vi skal få en velfortjent lunsj midt på, litt utvidet pause der. Men hvis det ikke er spørsmål til det her, så tenkte jeg da å gå til fronter. Og den, det bør hente opp her selv først. Det, jeg ser at det er noe hjelpemiddelheft. Jeg har fått noen unødvendige datoer foran seg, men det ligger da her. Det er 55-siders notatet, så det får jeg hente opp. Kunne kuttet at det er noe... Kunne gjort det navnet enklere her, men det er altså IS-16-1840, tillatt hjelpemiddel. Og det har da en forside som ser ut som det her etter hvert. Og som vi skal bruke litt av i dag. Nå står det, den er signert for ett år siden, ganske nøyaktig, 13. i dag. Men, og så står det til at i fjor og i vår, men det går bra. Det går bra, jeg er jo til stede på den dagen, så det skal jeg komme tilbake til, men det går bra likevel.
Ok, da tenkte jeg å hente opp de forelesningsnotatene. Det ligger jo på rekke og rad der. Nå ikke alle like store, men vi får starte litt med rammeverk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sånne PowerPoint-presentasjoner. Det ikke alle som like store. Men her kommer den første. Ok. Nei, men i hvert fall det jeg kan si, IFRS, hva det for dere da? Jo, jeg kan si dere såpass at for, ja, faktisk, 10 år siden, altså hvert år så har vi møte med revisorer i begynnelsen av desember, faktisk dagen etter dere eksamen i år, 4. desember skal vi møte med dem på Gardermoen, eller i nærheten av Gardermoen. Og der diskuterer vi forskjellige ting med dette studiet her, med revisorforeninga. Synspunkt og hvordan ting går, og rekruttering og ja, forskjellige sånt. Og et av de temaene som har vært oppe til diskusjon, blant annet så var jo dette et forum som hadde mye å si når den nye rammeplanen som dere følger nå, ble etablert for 2 år siden, 1,5 år siden. For 10 år siden så hadde vi en diskusjon om innholdet i regnskapskurset, altså i kurset her. Og da sa man at innen 5 år så ville man i Norge kun ha IFRS som tillatt hjelpemiddel. Nå har det gått 10 år, sannsynligvis har det gått enda både 11 og 12 år, tror jeg. Noe sånt. Og fortsatt så har vi da en god norsk regnskapsskikk, sant? Vi har en for små foretak, og så har vi mange, dem dere har lært, for øvrige foretak. Og så har vi da IFRS i tillegg. Så vi har egentlig 3 regelsett, og så har vi også en sånn tillempet IFRS. Så vi skal se på. Men sånn, altså slik at og det som har vært mye diskutert er hvorvidt dere skal lære etter IFRS eller god regnskapsskikk. I et tillegg at dere lærer etter god regnskapsskikk i Norge, også, for da blir det lett også å konvertere det til internasjonale regler hvis dere kan prinsipper og sånn. Men så var det liksom en, hva jeg sier, en sånn kompromiss heter det sikkert, at man også skulle ha med seg, at dere også skulle kjenne litt til IFRS. Og da kommer det her, for å si det sånn. De er litt annerledes orientert da, enn norsk regnskapsskikk. De snakker om et såkalt konseptuelt rammeverk, framework, konseptuelt rammeverk. Og det har da en hierarkisk, vanskelig ord, struktur, og omfatter følgende nivå, årsregnskapets målsettinger, altså hva som er målsettingen, beslutningsinformasjon, beslutningsformål og kontrollformål, true and fair value, kvalitetskrav, liksom at det, ja, også definisjon av postene i regnskapet, blant annet det som er forskjellig, det at de definerer balansepostene, definerer regnskapspostene, og så blir målingen en konsekvens av det. Ganske betydelig vekt på definisjon av postene, regnskapsføring, innregning, hvis tilfredsstillende definisjon, altså det er på en måte definisjonen av balansepostene som bestemmer om det skal være innregning, periodisering og sånne ting. Man sier først, er på en måte kriteriet for balanseføring oppfylt, og så blir det konsekvensen, resultatregnskapet av det. Ja, her har vi definisjonene av eiendeler, gjeld og innkapital på godt norsk. Eiendeler, det står en asset is a resource controlled by the entity as a result of past events and from which future economic benefits are expected to flow into the entity. Altså en ressurs som er kontrollert av enheten og som et resultat av historiske tidligere hendelser og fra og som da de venter fortjeneste fra i fremtiden. Og gjeld, det er en gjeld eksisterer hvis man har en forpliktelse også når det gjelder samme, enten fra tidligere hendelser, men som har da en vil resultere i utbetaling frem i tid. Egenkapital er da residualen, altså differensen mellom de to der. Eiendel minus gjeld, for å si det sånn.
Og så definerer man også da inntekt, kostnader. Og da ser dere at inntekt er økning i eiendeler. Eller kanskje så, der står det også contribution from equity owners, men det er jo ikke egenkapital da, men det er økning i eiendeler eller reduksjon av gjeld, mens kostnader er økning i gjeld eller reduksjon av eiendeler. Så definisjonen av resultatet, man vil utlede definisjonen på eiendeler og gjeld. Ja, vet ikke om altså man har en sånn konseptuell overbygging, framework, som på en måte er forankringen til IFRS-ene, eller IFRS-ene. Forskjellet mot NGAP, hva står NGAP for? Norwegian General Accepted Auditing, Accounting Practice, altså norsk regnskapsskikk. Det er ikke utarbeidet noe selvstendig norsk konseptuelt rammeverk, men sammen med utredningen i NOU, som var forløperen til nye regnskapslover, representerer de grunnleggende prinsippene i regnskapsloven paragraf 4.1, altså opptjeningsprinsippet, forsiktighetsprinsippet og så videre, et rammeverk for regnskapsføring. Tre tilsynelatende forskjeller mellom det norske og det internasjonale rammeverket er at deskriptiv, altså beskrivelsen, kodifisering i praksis, i all hovedsak avgrenset til regnskapsspørsmål og resultatorientert. At det norske rammeverket er på en måte beskrivende, avgrenset til regnskapsføringsspørsmål og resultatorientert. Ikke balanseorientert, men resultatorientert. Vi kan jo si at en god del av disse regnskapsprinsippene er jo relatert til resultatkompetenter. Opptjeningsprinsippet altså, og sammensynsprinsippet er jo egentlig resultatorientert. Da. Om dette gir forskjeller mellom IFRS og god regnskapsskikk? Ja, en forskjell er jo dette med utbytte, som vi har snakket om en del tilfeller. Utbytte at IFRS går med litt vatten. Etter IFRS så er utbytte eller gjeld, utbytte blir gjeld først ved generalforsamlingen. Hva gjør vi i Norge? Jo, i Norge så avsetter vi i hvert fall definerer utbytte som avsatt for regnskapsåret, i hvert fall som kortsiktig gjeld. Og ikke nok med det, så kan også da den mottakeren, han kan jo også ta utbytte allerede i opptjeningsåret under visse kriterier som vi har vært borte før. Men sett IFRS, så er dette utbytte faller ikke inn under gjeldsbegrepet før det er besluttet i generalforsamlingen. Da er det en gjeldsforpliktelse, og da kan vi bokføre det som gjeld. Og det vil si at utbytte som skal deles ut for nå for 2014, det inngår i egenkapitalen i balansen for 2014. Det er ikke trukket ut av balansen, altså egenkapitalen. Men GRS, den sier at dette er gjeld per interaktion. Gjeld til aksjonærene. Utbytte gjeld. Så det gjør jo at egenkapitalen vil være ganske forskjellig etter IFRS og norsk regnskapsskikk. Hvis jeg ikke finner svar i en standard, vil jeg alltid finne det ved å vurdere spørsmålet opp mot definisjonen av gjeld og eiendeler. Nei, du vil, det er ikke alltid at du finner riktig spørsmål på det egentlig. Bare ved å se på det, men vi skal komme tilbake til akkurat biten der. Løsningen i IFRS-standard må være i samsvar med rammeverket. Nei, det er ikke alltid at de er det, men stort sett er de det. Og en utsatt skattefordel er en eiendel som kan balanseføres etter IFRS. Ja, den er definert som en eiendel. Den faller innenfor definisjonen av en eiendel, en skattefordel. Ja, bare sånn par eksempel. Ja, når det gjelder ja. Jeg vet ikke om vi skal gå så mye inn på, men vi har et rammeverk altså som danner grunnlag for det dere, de tre standardene dere har da. Og det som er viktig å få fram, det er at det her er resultat. Altså man definerer eiendel og gjeld, og så blir på resultatet på en måte en residual deretter. Ja, nå er vi tilbake igjen. Gått rundt her nå. Ja. Den var heldigvis ikke så stor den første, da, for å si det sånn. Skal vi gå tilbake igjen til her og finne nummer to. Altså, det er viktig at vi har et rammeverk. Vi definerer eiendeler og gjeld, og så blir resultatet en konsekvens av det.
Ja, hvorfor IFRS innenfor EØS og hvordan? Altså det er jo, grunnen til at man har IFRS, det er at man skal ha samme regnskapsregler overalt, over landegrensene. Og egentlig både i Europa og USA. Men EU har jo vært en pådriver for det her, at hatt like regnskapsregler. Slik at man kan sammenligne tallene, at man ikke har ulike vurderinger. Og det er klart det er jo viktig en sånn ting også som oppstillingsplanen, at den stemmer sånn noenlunde overens, slik at det er lett å sammenligne det. Regnskap mellom forskjellige land. Men løsningen i Norge er fortsatt at vi har regnskapslovens regler, og så har vi også norske regnskapsstandarder. Vi har også en såkalt forenklet IFRS, som vi skal komme tilbake til, som er i forskriftsform. Og så skal vi se litt på valgmulighetene i Norge, hvilke regler som kan brukes av hvem, og hvilke som må brukes av hvem, for å si det sånn. Skal vi se. Ja, altså hvorfor krever EU felles regnskapsspråk, ja, for børsnoterte konsern, bidrag til fri flyt innenfor EØS, enhetlig og sammenlignbar regnskapsrapportering, lik konkurransevilkår ved kapitalinnhenting, tilpasning til internasjonale regler for å oppnå bedre konkurransevilkår og fjerne barriere for kapitalinnhenting utenfor EØS-grensa. IFRS is winning the world, som det står, se neste bransje, og selv USA er på vei, men har forløpig en egen US GAAP, men er på vei inn mot IFRS da. I siste revisjon og regnskap, altså dere kjenner til revisjon og regnskap, det er tidsskriftet til revisjonsforeningen som kommer ut 8 ganger i året, så fikk jeg en NO på tirsdagen, tror jeg det var, siste nummer, og der har en som heter Steinar Sarskrifte en oppdatering av siste endringene i år da, altså det siste året. Så det utvikles jo hele tiden i IFRS også. Men det er ikke så store endringer, annet enn at dere kan bruke de standardene som dere har der, også eksamen i år da. Ja, hvordan? Ja, det er jo et EU-vedtak da, som sier at IFRS skal brukes av alle foretak i EØS, EU, i konsernregnskapet. Altså alle konsernregnskaper, det veier seg for Norwegian, som vi har sett på i andre fag, og alle børsens selskap, den skal bruke IFRS i konsernregnskapet. Og forkortelsen står her, International Financial Reporting Standards. Og EU skal godkjenne alle IFRS-standardene etter at de vet at de styrer til sånn internasjonale regnskapsstiftelsen, kan man si. Standard, ja, altså dem som utarbeider seg her da. Altså dem foreslår og styrer vedtar nye standarder, men de skal godkjennes av EU. Og det er et overvåkingsorgan i hvert land, her i Norge er Finanstilsynet, som overvåker denne prosessen. Her har vi litt sammenligning. Hvem som setter standarden, altså i Norge så er det jo Norsk Regnskapsstiftelse, og så har du IASB, International Accounting Standards Board, altså Internasjonal Regnskapsrådet, kan vi si. Board, ja, organ. Internasjonal Regnskapsorganet, kan vi si, der. Her kaller vi NRS, IFRS og IAS kalles det i utlandet. Forenklinger i IFS foretas av Finansdepartementet i Norge, og NRS forvalter en egen forskrift nettet gjeldende for Norge. Den egen forenklingen i IFRS, det er ikke IFRS, men norske særregler med utgangspunkt i IFRS, såkalt forenklet IFRS, en sånn mellomvariant da. Og så har også en IASB har også en egen IFRS for SME, som er en parallell da, til en forenklet i Norge. SME står da for Small and Medium Sized Entities. Foretaksmøtet, ja, og offentlig tilsyn er finanstilsynet, da. Og så har du også tilsvarende tilsynsenheter i andre EU-land. Regnskapsspråk i bruk i Norge, ja. Hva kan benyttes og hva kan ikke benyttes? I selskapsregnskapet så kan man benytte god norsk regnskapsskikk, full IFRS eller forenklet IFRS. I konsernregnskapet så skal jeg bare ta den viktigste regelen da. Det er at IFRS må benyttes av børsnoterte foretak. Altså konsernregnskapet, store foretak, børsnoterte foretak må
benytte seg av, må bruke IFRS, men IFRS kan også benytte seg av alle foretak. Når det gjelder forenklet IFRS, så kan det benytte seg av alle unntatt børsnoterte foretak, og også norsk regnskapsskikk kan benytte seg av alle unntatt børsnoterte selskap. Så det på en måte en valgfrihet der da. Men altså børsnoterte selskap må bruke IFRS i konsernregnskapet. Mange ønsker å gjøre det likevel. Og det litt av en sånn pakke der altså, og det jo også litt av en altså mange som spesialister på det her da, og som gjør dette. Altså alle revisjonsselskaper har jo folk som har spesialkompetanse på IFRS. Ja, regnskapsloven, ja. IFRS-standarden følges fullt ut, oversatt og gitt som forskrift. Står i paragraf 3.1 og 3.9 i loven. Må også lese BC og IG. Tekst der dette er aktuelt. Hva stod det for deg da? Basic concepts og... Ja. Dette må jeg komme tilbake til. Står det noe sånn... Nei, jeg har ikke lagt inn noe sånn tilleggskommentar her. Akkurat nå står det helt fast på dette. Jeg tror det står for basic concept og et eller annet tekst. Men jeg skal komme tilbake til det. Men i tillegg så må også noen bestemmelser i regnskapsloven følges da, i tillegg. Hvilke, når det gjelder full IFRS, hvilke av regnskapslovens bestemmelser er unntatt? Ja, det som er mest sentralt er jo at de reglene som er unntatt er jo enkelte, det er ganske mye. Enkelt bestemmelse for konsernregnskap, grunnleggende prinsipp, vurderingsregler, resultat, balanse og kontantoppstilling er forskjellig. Stor del av krav til notopplysninger, men hvis kapittel 6 ikke er fullt i selskapsregnskap som avlegges etter full IFRS, må det utarbeides en tilleggsoppstilling i samsvar med kapittel 6 til bruk for offentlig kontroll og statistikk. Det vil si, altså et børsnotert selskap som bruker IFRS både i selskaps- og konsernregnskapet, altså som kjører IFRS både i selskapsregnskap og konsernregnskap, dem må i tillegg utarbeide et eget selskapsregnskap etter oppstillingsplanen i 6.1.6.2. Og grunnen til det er at alle må rapportere etter norske formålet, slik at man kan legge inn dette for offentlig kontroll og statistikk. Og det vil jo også være det som er gjenstand for beskatning. Børsnoterte selskap, ja. Altså du kan si at børsnoterte selskap, sant? De skal jo ha med konsernrapportering da. Altså børsnotert. Sant? De har jo da et selskapsregnskap og konsern. Og når det gjelder konsernregnskapet så må de bruke IFRS. Når det gjelder selskapsregnskapet så kan de bruke IFRS eller norsk regnskapslova og norske regnskapsstandarder. Men hvis den da velger å bruke IFRS her, så må han i tillegg opparbeide en etter regnskapslovas paragraf 6. Altså 6.1 for resultat og 6.2 for balanse. Altså hvis man velger det, så må man likevel utarbeide et sånt regnskap og sende det til Brønnøysund. Og det har noe med statistikk, og du må ha et særnorsk regnskap likevel, uansett, i morselskapet. Så det blir nesten dobbelt opp da, for morselskapsregnskapet uansett, eller selskapsregnskapet uansett. Hvilke regler er det i regnskapsloven som da følges, som skal følges? Stort sett hele kapittel 1, virkeområdet og sånn regnskapsplikt, og legger da merke til at den årsberetningen, altså den styres, ikke styres, men årsberetningen som undertegnes av styre og dagleder, den skal utarbeides uansett. Det er en særnorsk regel, og den må du ha for å få godkjent det her i Brønnøysund uansett. IFRS krever ikke en årsberetning, det er et norsk fenomen. De har jo tilsvarende bestemmelser dem også, men du må uansett lage en årsberetning. Du kan også se på enkelte... Det er også enkelt notekrav som skal være med, og så har du dette kapittel 8.9 om offentlighet.
Ja, ellers så står det en detaljert oversikt over dette i regnskapsloven paragraf 3.1. Vi kan bare se hva som står der da, så har vi sett på det. Da vi på side 994, ja. Der står det, regnskapspliktige skal for hvert regnskapsår utarbeide årsregnskap og årsberetning i samsvar med bestemmelser i denne lov. Så små foretak og så videre, og så kommer tredje ledd. For konsernregnskap eller selskapsregnskap utarbeides i samsvar med 3.9 gjelder ikke bestemmelsen i denne lov. Sånn og sånn og sånn og sånn. Ok, hva står da i paragraf 3.9? Jo, da har vi, så ser vi paragrafen for IFRS på side 1000, lett å huske også. Sant? Det vil si at hvis du bruker 3.9, så gjelder ikke de lovene, de paragrafene som nettopp som ramses opp i 3.1. Og her står det anvendelse av internasjonale regnskapsregler. EØS-avtalen, vedlegg sånn og sånn, om anvendelse av internasjonale regnskapsregler med tilpassning i EØS, gjelder som lov med de endringer og tillegg som følger av protokoll til avtalen, avtalen for øvrig. Og så kommer det da, og så videre, og så videre. Her har du regnskapsplikten etter IFRS, spesielt for konsernregnskap. Ja, full IFRS, hvilke notekrav gjelder likevel, og der har de norske notekravene. Dere trenger ikke å kunne dem, men bare være obs på at det er noen notekrav som gjelder uansett hvor mye du fører etter IFRS. Og dette er sånne særnorske fenomen, som for eksempel godtgjørelse til revisor, aksjer og aksjeeiere, og en del sånne ting som gjør at, på grunn av at Norge har en innmari høy sånn offentlighetsprofil da, i forhold til en del andre land. Så de slipper ikke unna uansett, IFRS eller ikke. Forenklet IFRS i Norge. Alle kan i utgangspunktet bruke forenklet IFRS, unntak. Foretak som er pålagt full IFRS i konsernregnskapet. Børsnotert foretakskonsern. Når det gjelder IFRS, da, så er betydelig forenklinger i notekravet. Det er også flere forenklinger i vurderingsreglene, og man kan da bruke en oppstillingsplan etter regnskapsloven 6, altså 6.1.6.2. Og det er ikke krav om egenkapitaloppstilling, og den forenklede IFRS-en foreligger en egen forskrift. Ja, så vi har på en måte tre likestilte, sagt på en annen måte her da, tre likestilte regimer. Vi har altså Norwegian Gap, altså norsk regnskapsskikk. Enten den generelle GRS-en, forenklet IFRS, eller IFRS, full IFRS da. Og poenget her, det er at konsernregnskapet for børsnoterte selskap skal altså være etter full IFRS uansett. Men her er det en kobling, hvilke regler som gjelder og ikke gjelder, og unntak og så videre. Her ser dere også hva som er pliktig, eller referanser, hva som er pålagt og ikke i de ulike typene. Årsberetning gjelder altså uansett. Resultatregnskapet, etter forenklet og norsk regnskapsskikk, så kan du bruke 6.1.6.2. Mens du har en egen IAS-1 da, i full IFRS, og egen nasjonal balanseoppstilling, og så videre, og så videre. Og for ulike notekrav og ulike vurderingsregler. Og den fulle IFRS-en, kan du trøste dere med det, den er på 2.500 sider. Altså IFRS innenfor regnskap, det er sånn detaljert da, det er masternivå. Altså da er det snakk om på mastergradsnivå. Så det dere får her hos meg, det er det vi gjennomgår i dag, for å si det sånn. Bare en litt sånn liten gjennomgang, og da med spesielt vekt på de tre standardene som vi skal se på. Jep. Her går vi nå. Skal vi se da på den neste fila. Er det noen spørsmål så langt? Altså vi har tre deler. IFRS, forenklet IFRS og norsk regnskapsskikk. Og norsk regnskapslov.
Og du kan si at det som udiskutabelt, de som må bruke IFRS uansett, det altså børsens selskap I sitt konsernregnskap. Der det ikke noe valg, det IFRS. Det jeg tenkte å gjøre da videre, det å gå gjennom de tre standardene. 18, vi tar 18 for at den gjelder på en måte driftsinntekten, og det, der var parallellen I Norge der. Jo, det jo den veiledning, regnskapsføring av inntekt som vi har sett på. Altså, vi skal først se på driftsinntekten, og da det regnskapsføring av inntekt, som den parallellen som dere vant med i norsk regnskapsskikk. Og så skal vi se på, vi har to når det gjelder eiendommer. Det nemlig en som egne eiendommer, anlegg og utstyr til eget bruk. Og så har vi investeringseiendommer, hvis på en måte du, la oss si et typisk sånn investerings, altså sånn selskap som driver og utvikler eiendommer og selger eiendommer, kanskje sånn Planor I Molde, noe sånt, som driver og på en måte kjøper boligfelt, utvikler og setter opp eiendommer, der har du en egen IFRS 40. Og til slutt skal vi sammenligne de 16 og 40. Hva likt og hva ulikt I de to? Så da tenkte jeg å starte med den standarden for driftsinntekten, IFRS 16, og da har dere, skal vi se hvor ligger den hos meg her da. Ja. Da skal vi se, hvis vi går ned her nå, det jo den første som vi starter med, sant? Her står det jo IFRS innholdet, 16, 18 og 40, og det her, nei. Jeg har den selvsagt her I rekkefølge, I nummerert rekkefølge, 16, 18, 40, her lenge bak. Så den vi starter med først nå, det da, hvor langt ut begynner nummer 18? 18, ja. Ja, side 21, eller 20, den første på 20 siden. Og så begynner driftsinntektene på side 21 hos meg, og den på 10 siden. Ja, og da en sånn formalitet da, og så står det formål med denne her. Og så videre. Ja, dere kan ha den foran dere når vi nå går inn på driftsinntekter her. I punkt 7 da, så driftsinntektene I altså nummer 18. Når det står 18-7 her, så det jo nummer 18 som inne på nå, og punkt 7. Der driftsinntektene definert som bruttotilgang av økonomiske fordeler som tilflytter foretak I løpet av regnskapsperioden som følger av den ordinære virksomheten når den fører til økt egenkapital, bortsett fra økning som gjelder innskudd fra eierne. Altså det på en måte inntektene medfører bedre egenkapital. Det viktig å understreke at uansett hvilket regnskapsspråk man bruker, har inntektsføring to dimensjoner, tidfesting og beløp. Og det jo, husker dere den ene oppgaven? Ja, den nå oppgaven om import fra Kina, husker dere den, som ble levert ombord I båten og sånn. Sånn det var to spørsmål man stilte der. Det ene var jo når og beløp. Når og beløp var spørsmålet I en oppgave, det det her prøver vi å svare på. Dette vil arte seg forskjellig ved verdibasert inntektsføring enn det gjør ved tradisjonell transaksjonsbasert inntektsføring. Jo mer kompleks transaksjonene, jo mer komplisert blir inntektsføringen. Og det klart at når den regnskapsføringsstandarden vi har I Norge, den som vi har gått gjennom, den transaksjonsbasert. Sant? Den sier at transaksjonen har funnet sted når risikoovergang, når risikokontroll har gått over, altså har gått over fra selger til kjøper. Ja, det mange IFIAS-er som regulerer driftsinntekter I spesielle tilfeller. Anleggskontraktstandarden har vi, den skal vi ikke inn på. Det den samme som dere har, altså NRS 2, løpende avregning med fortjeneste. Den vedrører også driftsinntekter, sant? Eller driftsinntekter. Så det salg av anleggsmiddel, som står her. Der har vi jo ingen parallell I norske, egentlig. Og så har vi salgen leaseback, leasing, IFRS nummer eller NRS nummer
17 som gäller leasing. Ja. Det är parallellen där. Ska vi se. Nej, leasing är 14 är det. 14 är leasing. Och så den vi ska se på här och så har du också finansiella instrumenter och så har du också lånbruk. Det är ju lite sån speciellt då. Men vi har alltså den vi ska se på nu, det är den när det gäller generellt salg av varor och tjänster. IAS 18, ja, varor och tjänster, standarden omhandlar driftsintäkter och disse är normalt brutto, se standardspunkt 28. Omfattar bara intäkt från huvudaktivitet. Och standarden omfattar transaktionsbaserad intäkt. Verdibaserad intjäning är reglerat i andra standarder. Så här går detta här också då på transaktionsbaserad intäkt. För exempel salg av varor och tjänster, ränte, royalty och utbyte. Sammansatte salg och principal agent netto brutto teori. Ja, IAS har då fem kriterier för intäktsföring. Väsentlig risikokontroll knyter egendomsrätten till varan är överfört köper. Akkurat den, det är ju den vi opererar efter, sant? Det är ju helt likt det vi har sagt nu. Säljer upprätthåller inte längre ledsmässig funktion eller kontroll över de sålda varan. Det är ju en underspecificering av den första egentligen. Värde av driftsintäkten kan målas pålitlig. Det är ju på sin nästan en förutsättning, självfølge. Det är sannsynligt att de ekonomiska fördelarna förbundna med transaktionen vill komma säljer till gode. Alltså du måste regna med allerede i salgstidspunktet att han aldrig vill betala. Då kan det vara om det egentligen ska vara en gave från första dag. Utgifterna som är pålöpt eller vid pålöp finns med transaktion kan målas pålitlig. Alltså pålitlig måling. Då kan driftsintäkten resultatföras. Detta var IAS 14 och så har du också då när det gäller tjänstesalg. Kan du lägga märke till så vi har en. Ska vi se. Vi har en när det gäller sant, hvis vi ser här på IAS den första var ja, nu ser jag parallellt den som i allt varusalg, vad nummer var det? Här nummer 3 var det? 1814. 1814 ja. Ja, definition, ja, här kommer definition. Här 1814 där är varusalg. Och här står det de här fem punkter. Grett. Så här står det varusalg och behöver kanske streka under varusalg och varusalg här då. Sånt att detta gäller varusalg, hvis du skulle få en teorioppgave eller en sån om det. När det gäller då tjänstesalg, salg av tjänster, så kommer det längre ner här, tjänstyting. Sånt, och så streka under tjänstyting där och tjänstyting här och där har du då de fyra kriterier som vi akkurat hade nu. Och det samma går ju här på pålitlig måling och forskjellige samma upplägg. Pålitlig måling, sannsynlig att du vill få en fördel. Och ja, måling både av intäkter och utgifter. Och så står det också här nu då, när det gäller tjänstyting, att leveransens färdigställelsesgrad kan målas pålitligt på balansdagen. Men det här är inte salg av projekter, alltså anläggskontrakter. Där har vi en egen standard. En egen standard. Akkurat som i Norge. Rente, intäktsföres över löpetid, effektiv interest, alltså effektiv rentemetoden, diskontering av estimerat framtida pengeströmmar, typ, ja, jag vet inte om vi ska gå så mycket in på det här, men det är i princip en sån nåvärdig modell då. Och du ska också på en måte ta hänsyn till etableringskostnader, engagemangskostnader. Ska vi se, begynner en klocka där och bli 9 på det här och där, ja. Ska vi ta en paus där?